og lykke følge deg og ditt mannskap i den ansvarsfulle gjerning i den og på den norske kyst. Vi har jo i Wilhelmsen-gruppen en strategi eller en visjon om, som vi kaller for Shape the Maritime Industry. Og dette initiativet gikk jo egentlig akkurat på det, og hvordan vi også kunne samarbeide med redningsselskapet med våre ressurser og kompetanse på hvordan vi kunne få en bedre redningsskøyte som hadde mindre fotavtrykk fra et miljøperspektiv, masse nye sensorer, teknologi, og alt i alt kunne bunne da inn i en redningsskøyte som er et bedre verktøy for redningsselskapet til å ha en sikrere tilværelse til sjøs. Denne skøyta er et nytt og fantastisk tilskudd i flåten vår, som skal være smart og bærekraftig. Den skal hjelpe oss å lære hvordan vi skal operere smartere fremover. Hvordan vi kan ta de rette valgene. Og hvordan vi kan bruke data, bruke sensorteknologi til å finne folk raskere. Og ha en mye mer effektiv redningstjeneste.